I denne videoen her så skal vi gjøre noe ganske gøy, og det vi skal redigere dette bildet her og få det til å se litt annerledes ut. Og for å arbeide med dette bildet her, så må du klikke på det, og følg med hva som skjer oppe i bunnen nå når jeg trykker på det. Da får vi opp bildeverktøy. Og hvis jeg nå går opp og trykker på format, så får jeg alle verktøyene som lar meg arbeide med det jeg har klikket på, og det er et bilde. Og det vi skal snakke om nå, nå skal vi begynne med denne kategorien her, juster. Så skal vi snakke om denne kategorien her, bildestiler. Så skal vi legge til et nytt bilde, og så skal vi ta for oss ordene helt til slutt. Og da begynner jeg med slett bakgrunn. Og når jeg gjør det, så får vi en god del nye verktøy her oppe i bunnen. Og det første vi skal gjøre, det er at vi skal bruke denne her til å markere hva vi har lyst at PowerPoint skal beholde. Ok, så jeg drager den, så markerer jeg sånn cirka hele produktet, der, og så litt lenger ut. Litt lenger inn. Sånn, og litt lenger inn. Og da gjelder det å få denne firkanten så nærmt produktet som overhovedet mulig. Sånn, da er vi klar. Og da trykker jeg beholde endringer. Og det som har skjedd nå, det er at dette produktet her er blitt gjennomsiktig. Og det er kjempelurt, det er en veldig god funksjon. Og da skal vi fortsette å redigere, så jeg går opp til format, og så skal vi begynne å se på disse her. Rettelse, da kan vi gjøre noe lysere, eller mørkere. Ok? Farge, forandre fargen. Veldig gøy. Kunstneriske effekter. Oi, den var stilig. Den var knallstilig. Ser ut som det tegnet. Komprimerbildet. Det er kun lurt å gjøre hvis du merker at din PowerPoint er veldig stor, og den inneholder veldig mange bilder. Da kan du trykke på komprimerbildet, og da vil den gjøre dette bildet mindre, og så kan du gjøre det med andre, alle bildene. Endre bildet, hvis du har lyst til å endre dette bildet her til et annet, eller mulig til å tilbakestille bildet hvis du har gjort noen voldsomme endringer. Sånn ser det. Og så når jeg trykker tilbakestiller, bakgrunnen kommer også tilbake. Så det vil si at jeg må trykke angre, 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 og da er vi tilbake til der vi var. Så skal vi se på bildestiler. Se hva som skjer nå. Da får vi en god del forskjellige måter å presentere dette bildet på. Den er veldig kul. Ok. Så har du bildekantlinje. Muligheten til å legge til en farge rundt hele bildet. Og jeg kunne valgt for eksempel oransje, og så kunne jeg gjort denne mye tykkere, hvis jeg har lyst til det. Jeg kunne gjort den for eksempel sånn som dette. Ok, du har et par forskjellige bildeeffekter du kunne valgt å ta i bruk. Ok, og bildeoppsett, hvis du skulle forandre et helt hvordan dette så ut. For eksempel sånn som denne. Og da skal jeg trykke Ctrl-Z et par ganger for å gå tilbake. Sånn. Nei, en gang til. Der. Nei, en gang til. Der. Nå har vi den. Og da trykker jeg på bildet. Format. Og da har vi snakket om alle disse her. Så det jeg skal gjøre nå, før vi begynner å snakke om denne, vi skal legge til et nytt bilde. Og da går jeg til Sett inn. Bilder. Og så velger jeg denne. Sett inn. Sånn. Gjør jeg den litt mindre. Plasserer den her. Plasserer den der. Ok, la oss fjerne bakgrunnen på den også. Så jeg trykker slett bakgrunn. Og så må jeg markere produktet sånn at PowerPoint sletter riktig del. Så den litt ned. Det ser bra ut. Behold endringer. Ok. Så da skal vi snakke om denne her. For du ser at dette bildet her, det er foran det bildet som er bak der.
Hvis jeg hadde lyst til å forandre det, så kunne jeg trykke da flytt bakover. Og da er dette fremst. Hvis jeg hadde flyttet dette bildet bort her, så kunne jeg trykket flytt bakover, flytt bakover, flytt bakover. Der. Og så er denne bak teksten. Og da er den også bak denne. Ok? Så vi kunne gjort for eksempel, skal vi se. Sånn. Og sånn hvis jeg ville det. Flytt bakover, flytt bakover. Så trykker jeg på den. Og da er den bak der. Ok, dette så jo veldig rart ut. Så da trykker jeg flytt fremover. Så dette her lar deg da arbeide med hva, altså hvilket element som er foran hvilket element. Ok, og det er slutten på denne videoen her. I neste video, da skal vi se på noe litt annet. Vi ses der.